Jeg registrerer at både representanten Tove Karoline Knutsen og representanten Hagebakken prøver å gjøre dette til en debatt for eller mot anbud, eller for eller mot private ideelle og private kommersielle. Det er ikke den debatten denne interpellasjonen egentlig inviterer til. Men jeg mener at hvis det er sånn at disse to representantene mener at anbud ikke skal brukes, så foreslår jeg at flertallsregjeringen avskaffer bruk av anbud, eller at de også avskaffer bruk av anbud innenfor ideelle. Da har de fullt mulighet. De sitter i flertall, de kan gjennomføre det, men jeg har ikke sett noe til det til nå. Det en eventuelt imidlertid ser, det er at denne regjeringen administrerer helseforetak som gjennomfører anbud med bind for øynene, som gir helt uholdbare resultater for norske pasienter. Det er snart på tide at de står opp og forsvarer. Representanten Kjersti Toppe og representanten Helseth hadde etter min oppfatning, veldig gode innlegg. Jeg var enig i stort sett det meste, utenom at representanten Toppe også i utgangspunktet ikke ønsker anbud. Men i de tilfellene har anbud, hadde representanten Toppe veldig gode innspill i forhold til hva en da må vektlegge. Statsråden var i sine innlegg veldig opptatt av at høstens anbud skal resultere i en evaluering. Og det er da viktig for Stortinget å få vite hvilken evaluering statsråden da snakker om. For i brevet fra Helse Sør-Øst, når det gjelder røntgenanbudet i Helse Sør-Øst, så avsluttes det med at Helse Sør-Øst skal gjennomføre en evaluering av dette anbudet. Hvis det er den evalueringen statsråden viser til, så er jeg på ingen som helst måte beroliget. Det er altså Helse Sør-Øst egen evaluering av eget anbud på et svært begrenset område. Men hvis det er sånn at helseministeren har tenkt å igangsette en uavhengig evaluering av alle de anbud som er gjennomført i høst, blant annet innenfor psykiatri, innenfor rus, innenfor rehabilitering og innenfor røntgen, så snakker han imidlertid om en mye mer offensiv tilnærming, som faktisk kan føre til at en kan få en god politisk diskusjon om hvordan anbud skal gjennomføres. Men at Helse Sør-Øst evaluerer sine egne anbud, det vil ikke gi noen forandring på dette området. Statsråden viser også til at Helse Vest har inngått avtale med mange ideelle på rusområdet, at det derfor er et mangfold av tilbud. Det som statsråden ikke sier, at dette mangfoldet ligger altså spredt på hele Vestlandskysten. Min bekymring var mangfoldet for pasienter som bor på Nord-Jæren, fordi jeg vet at rusmisbrukere som bor i Sandnes, som har behov for oppfølging og ettervern, tar ikke bussen til Stavanger jernbanestasjon for så å skifte buss, for så å ta bussen videre til Tasta for å få ettervern. Da blir de rusmisbrukere på veien tilbake igjen.